Ja, ska ni? Ja, om du vill det så. Dette fristedet, dette multimediale ambiente, post... Ja. Du skal bare si det rett frem. Helt enkelt. Ikke problematisere. Bare ikke tenk så postdramatisk. Nei, jeg mener, bare si det rett ut. Som det. Helt enkelt. Du vet jo at du kan si alt her, ikke sant? Ja, jeg har liksom prøvd å skrive det ned da. Jeg tenkte kanskje... Ja, men det fint. Ja, men jeg har jo ikke sagt noe enda. Nei, jeg mener, det fint at du har skrevet det ned. Men jeg klarer ikke lenger å tenke på det jeg skal. Jeg vet at det ikke er noen unnskyldning, men jeg tenker hele tiden på hvordan det kommer til å gå med mamma. Etter at pappa flyttet... Etter at pappa flyttet ut, bor vi alene på en liten hybel nede i sentrum. Jeg deler rommet mitt med mine tre lillesøstre, så det blir litt trangt. Det blir litt trangt, men det går fint. Eller, det gikk fint, men så ble mamma forvirret. Hun mistet jobben. Det var noen dager etter dette at det ble prøvd ut med Equasyn, altså et metylfenidat. Ja, metylfenidat er både dopamintransporter og noradrenalintransporter. Både ved dextro- og levorotverksomere fungerte som reseptor for serotonerget 5HT1A og 5HT2B-subtypene. Men direkte binding til serotonintransporterne, det ble ikke observert. Da jeg traff testpersonen min igjen, for det må ha vært tredje eller fjerde gang, så hun roligere ut, mer avstemt. Ja, de isolerte filene og relative virkninger av dextro-metylfenidat er en farmakologisk effekt av metoda.
og sett deg, Hilde. Takk. Men skal ikke du sette deg også? Jo, jeg setter meg her, jeg. Så. Det er godt å se deg sånn som du er nå, Hilde. Nå har du endelig fått ro til å tenke over situasjonen din. Og konsentrere deg om det viktigste. Finn ut av hvem du egentlig er, Hilde. Og hva du har lyst til å være. I din alder, Hilde, så er det først og fremst det det handler om. Da spurte jeg, hvordan føler du deg nå? Føler du deg roligere? Føler du ikke at du nå endelig kan være deg selv?